Jeg heter Jostein Molde, utdannet historiker. Var i mange år ble ansatt i organisasjonen Landslaget for lokalhistorie som daglig leder. Men det siste, ja, etter her da, så har jeg jobbet med et bokprosjekt om utvandringen fra Trøndelag i perioden 1837-1930. Så det hjelper med det. Er det et stort materiale du da må dukke ned i for å finne den utvandringen? Ja, det er jo det. Heldigvis så er det jo forholdsvis tilgjengelig stoff da, i og med at vi har bevart utvandringsprotokoller i den perioden, og i hvert fall for store deler av perioden da. Og ellers så er det jo mange kilder til utvandring vi kan benytte oss av da. Hvordan opplever du interessen for utvandringen fra Trøndelag i dag? Interessen er jo stor når man ser på de forskjellige historiedager og det arbeidet de driver med. Så i årenes løp kommer veldig mange artikler om utvandring fra Trøndelag. Og man ser jo i forhold til aktiviteten på internett. Det er jo noe som heter for Disen Norge, og med avdelingen både i Sør-Trøndelag og i Nord-Trøndelag, som driver aktivt også med utvandringstema. Da. Så interessen vil jeg si er ganske stor, ja. Nå skal vi ikke foregripe boka di for mye, men kan du si noe om nordtrønderske utvandrere gjorde seg bemerket i USA på noe vis? Ja, det finnes jo mange eksempler på at nordtrøndere har gjort seg bemerket. I forskjellige deler av det amerikanske samfunnslivet da. Både som bønder for å gå ned på det yrket da, og oppover i ja, forskjellige andre yrker, lærere, advokater, politikere og så videre. Også forfattere for å nevne det da. Så det er mange eksempler som kan nevnes da. Hvordan er det med nordtrønderske etterkommere av nordtrønderske utvandrere i Amerika i dag? Er det lett å finne dem? Ja, hvis den følger med litt på internett, så finner den jo raskt ut at det befinner seg mange etterkommere etter trøndere på internett. Du har nettstedet RootsWeb, som har en egen underavdeling som gjelder trøndersk utvandring. Og der kan man da abonnere på eller selv legge inn spørsmål som man vil få svar på ganske raskt hvis man gir nøyaktige opplysninger. Da. Og også Trøndelag i Amerika er jo en annen institusjon da, som bidrar til å holde interessen for trøndersk utvandring oppe da. Det var ujevnt med hvor stor utvandringen var fra hver grenda i Trøndelag. Men de grenene som ble mest tømt, ble de forandret på noe vis? Eller hvordan ble de preget av at så mange for? Ja, de fleste lokalsamfunnene ble jo berørt av utvandringen. Altså, midt på 1800-tallet var jo husmannsvesenet på sitt største. Og da var det nødvendig å finne et utløp for befolkningsoverskuddet og så videre. Så da sjansen bød seg til å reise til Amerika, så var det mange som valgte den. Og dermed ble veldig mange husmannsplasser nedlagt og tilbakeført til hovedgården da. Sånn at, kan du si, kulturlandskapet ble endret med at utvandringen skjedde. Du fikk jo også, ja, det har jo vært et stort spørsmål det her med hva som kom først, om det var utvandringen som tappet bygda for folk, eller om det var innovasjoner innenfor landbruk og industri som gjorde at utvandringen kom i stand. Men det var nok en vekselvirkning her, vil jeg tro da. For det skjedde jo omtrent samtidig, de her tingene. På seminaret her i dag så er det mye folk som er litt opp i årene. Hvordan er interessen blant ungdommen, og kanskje spesielt fra skoleverket, skal jeg si?
Ja, akkurat skoleverket har jeg ikke så stor erfaring å uttale meg på, da. Men en ser jo i hvert fall innenfor historielaget da, at det er en økende andel yngre medlemmer som befatter seg med først og fremst slektsforskning, men også altså da, utvandringshistorie. Da. Fordi at data er en naturlig del av det arbeidet nå i dag. Og det er her ungdommen trives å jobbe med, da. Sånn at det er lettere å rekruttere unge folk. Og når det gjelder skoleverket, så har jeg vel også sett eksempler på at det er tatt i bruk i undervisningen, men kanskje ikke i så veldig stor grad. Til slutt, når kommer du med boka di? Ja, det er vanskelig å si. Det er et arbeidsomt tema da, å skrive om, og det, man må forske en god del da, på å få alt korrekt. Det skal jo helst være korrekt man skriver når det gjelder sånne historiske ting. Da. Og det blir jo mye da, navn og mye årstall, og det skal jo helst være rett. Men jeg har ikke noe hylle på med det her i noen år, da, og jeg håper jo at boka kan komme neste år, da, men det gir ingen garanti på det. Nei.